Denne videoen er dedikert til risikobegrepet. Først og fremst så vil jeg snakke om risikobegrepet slik det brukes og bør brukes i entrepriseretten, men også i den alminnelige kontraktsretten. Jeg kommer til å ta utgangspunkt i et entrepriserettslig formål med denne videoen, men jeg kommer til å trekke så mange paralleller til den alminnelige kontraktsretten, at jeg vil tro at filmen også vil være veldig nyttig for deg, som er student enten i Bergen, Oslo eller Tromsø, eller wherever du går an å studere jus, og skal lære deg mer om kontraktsrett. Risikobegrepet, det er kanskje det mest brukte og misbrukte begrepet i kontrakt- og entrepriseretten. Ja, til og med så kan risikobegrepet faktisk være det mest misbrukte begrepet i hele jusen. Når jeg sier at risikobegrepet misbrukes, så er det rett og slett fordi, som vi skal komme nærmere tilbake til, at risikobegrepet ofte kan være en kilde til misforståelser, feilkommunikasjon og mer eller mindre direkte jukseargumentasjon fra den part som tar risikobegrepet i bruk. Hvorvidt dette jukset skjer mer eller mindre bevisst, det kan jeg også komme tilbake til. Veldig ofte så er det helt ubevisst. Den andre siden ved risikobegrepet er langt mer positiv. Det er at risikobegrepet, det kan være av helt grunnleggende betydning for å forstå grunnstrukturen i entreprise- og kontraktsretten. Og det er først og fremst for å få fram dette, denne siden ved risikobegrepet, at jeg har laget denne videoen. Begrepet risiko, det brukes av mange forskjellige aktører, og til dels ulikt meningsinnhold. Risikospørsmål, det oppstår ikke bare i entrepriseretten, men i alle deler av kontraktsretten. Og ikke bare hører man snakke om risiko i kontraktsretten, men også i jussen generelt. Og så om ikke det var nok, så er det ikke bare jurister som pusler med risiko. I alle deler av næringslivet, og noen ganger til og med i dagliglivet, brukes ordet risiko i argumentasjon og redegjørelse vedrørende mange ulikartede spørsmål. Risikobegrepet er med andre ord flertydig og kontekstavhengig. Likevel er det sånn at uansett hvilken sammenheng risikobegrepet brukes i, så ligger det en kjerne i begrepet. Veldig ofte så består denne kjernen i at man snakker om en fare eller en mulighet for at noe uønsket skal skje. Kanskje er det like presist, eller enda mer presist, og i alle fall mindre ladet, å bare omtale dette som usikkerhet. Og nettopp her ligger en av grunnene til at risikoargumentasjon og risikoproblemformulering står så sentralt i entrepriseretten. Entreprisekontrakten er, som vi straks skal se, preget av usikkerhet. Entrepriskontrakten består, som dere vet, av to parter. Det er en byggherre og en entreprenør. Byggherren skal bygge et bygg eller et anlegg for byggherren, som byggherren betaler et vederlag for. Denne animasjonen er selvsagt svært misvisende, fordi det er meget sjelden slik at entreprenøren bygger ferdig bygget, og så leverer fra seg bygget mens han får hele vederlaget. Veldig ofte vil det skje en avdragsbetaling etter hvert som byggeprosessen skrider fremover. Men det får være grenser for hva man skal lage animasjoner om, eller hva. Et særpreg ved entrepriskontrakten, det er at det er knyttet særlig usikkerhet til entreprenørens ytelse, sammenlignet med andre kontraktstyper. Og dette skyldes særlig tre forhold. For det første så er det et fellestrekk ved entrepriskontrakter at realytelsen, det vil si bygget eller anlegget, ikke eksisterer på forhånd. Det skal tilvirkes etter kontraktsinngåelsen. Dette tilvirkningselementet alene gir entrepriskontrakten større usikkerhet enn for eksempel vanlige kjøp av ting eller fast eiendom, hvor da realytelsen langt på vei kan sies å eksistere før kontrakten inngås, hvor det bare er en overlevering som skal skje i tillegg. Nok en gang så kan man si at animasjonen i lysbildet er misvisende, fordi det er ikke nødvendigvis sånn at byggherren bare har en løs tanke om hva han vil ha bygget, og så kontraherer han med entreprenøren. Veldig ofte så vil det være gjort et omfattende prosjekteringsarbeid i forkant, hvor det bare er opp til entreprenøren å utføre det som står beskrevet i tilbudsgrunnlaget.
I så fall så vil man snakke om en utførelse etter priset. Noen ganger så er det, gjenstår det en god del prosjektering som entreprenøren må foreta for å bygge, bygge ferdig. I den grad man kan si at entreprenøren må gjøre en god del prosjektering, så er det vanlig å kalle kontrakten ikke for en utførelse entreprise, men for en total entreprise. For det annet så er det typisk trekk ved entreprisekontrakten at tilvirkningen ofte skal skje utendørs og gjerne på fremmed grunn. Dette gjør at entreprenørens ytelse er utsatt for ytre påvirkning fra omgivelsene i betydelig større grad enn det som er tilfelle ved andre tilvirknings- og fabrikasjonskontrakter, hvor tilvirkning gjerne skal skje inne i en fabrikk eller inne i realdebitors lokaler. I entrepriseretten så skjer altså ofte tilvirkningen utendørs og på fremmed grunn. Av den grunn så oppstår selvfølgelig den klassiske entrepriserettslige risikoen for hva som kan skjule seg under overflaten i bakkenivå, det som ofte gjerne kalles for grunnforholdsrisiko. I tillegg så har vi ikke alltid været med oss, og værmeldingen er ikke alltid like presise, og i alle fall ikke når tidsperspektivet blir langt nok. Så derfor kan vi si at grunnforholdsrisiko og værrisiko er noe som preger entrepriseretten. Det tredje opphavet til usikkerhet i entrepriskontrakter, det er at disse kontraktene ofte kan være omfattende og langvarige. Den endelige ferdigstillelsen av kontraktsarbeidet vil ofte forutsette større eller mindre bidrag fra mange ulike aktører som må samordnes i forhold til hverandre. Det kan vi kalle for, eller kalles ofte for samordningsrisiko. Og når tidsperspektivet blir langt nok, så blir også entreprisekontrakten utsatt for påvirkning av inflasjon, konjunktursvingninger, offentligrettslige reguleringer osv. osv. Her kunne jeg selvfølgelig laget en animasjon, men dette ble så vanskelig at det bare dreit deg. Disse usikkerhetsmomentene kan ramme byggeprosessen på forskjellige tidspunkter. En klassisk byggeprosess har gjerne først en avtaleinngåelse. Gjerne så skjer den i etterkant av en forutgående anbudskonkurranse mellom entreprenørene for hvem som skal vinne konkurransen og må få lov til å inngå kontrakten med byggherren. En tid etter avtaleinngåelsen så begynner entreprenøren å bygge, byggestart, og etter at kontraktsarbeidet er ferdigstilt, så skjer det en overtakelse. På alle disse stadier så kan usikkerhetsmomenter, også kalt risikofaktorer, ramme entreprenørens ytelse. For eksempel så kan det være en snakk om en forsinket byggetillatelse, mye regn under byggeprosessen som skader materialene slik at de må skiftes ut. Dårlige grunnforhold kan gjøre gravingen vanskeligere. Svikt hos en sideprenør kan forsinke prosjektet, og dårlig drenering kan gjøre at grunnmuren slår sprekker etter overtakelsen. Når noe av dette skjer, så opererer den juridiske teori med mange ord på situasjonen. For eksempel så snakker noen forfattere om en irregulær utvikling. Andre snakker om hindringer, endrede forhold, oppfyllelsesvanskelighet, osv. osv. Grunnen til at det er vanskelig å finne ett ord som kan dekke, språklig sett, kan dekke alle de usikkerhetsfaktorer som man ønsker å omfatte, det er at disse usikkerhetsfaktorene er såpass forskjellige. Det de derimot har til felles er at de kan sies å kunne påvirke byggeprosjektet i negativ forstand på fire forskjellige måter. For det første så kan byggingen forvanskes. Det betyr at byggingen eller ferdigstillelsen av kontraktarbeidet rett og slett blir vanskeligere eller umulig for entreprenøren å utføre. Mer praktisk så er det at byggeprosessen blir dyrere, at det blir mer tidkrevende, eller at kontraktarbeidet skades eller reduseres i verdi. Hvis man som Sandvik setter ordet for foran alle disse ulike virkningene av oppfyllelsesvanskelighetene, så kan man si at byggeprosessen kan forvanskes, fordyres, forsinkes eller forringes. Og dette er så elegant at jeg har valgt å gjøre det samme selv. Mellom disse fire virkningene så er det betydelig sammenheng.
Det er ikke sånn at en oppfyllelsesvanskelighet bare kan enten fordyre, eller forsinke, eller forvanske, eller forringe kontaktarbeidet. Veldig ofte så vil en og samme oppfyllelsesvanskelighet medføre alle eller noen av disse forskjellige virkningene. Og det går en glidende overgang mellom hva som for eksempel er en fordyrelse, og hva som er en forsinkelse. Dette kan vi illustrere med et eksempel. For eksempel så antar entreprenøren før han begynner å grave i grunnen at grunnforholdene under vil være cirka lik de som er på overflaten. Utifra dette bildet så vil han tro at grunnforholdene består av bare mer jord på samme måte som det er på overflaten. Selvfølgelig, for at vi skal få problemer i denne verden slik at jussen blir nødvendig, så viser det seg at dette var ikke jord, men det er snakk om leire. Hva slags type virkninger får dette på byggeprosessen? Jo, alle fire virkningene kan tenkes. I første omgang blir det jo vanskeligere for entreprenøren å bygge kontaktarbeidet, men denne vanskeligheten vil veldig ofte kunne overvinnes ved at han enten pådrar seg ekstra kostnader slik at det blir dyrere, eller at han også, eller alternativt, bruker mer tid. Endelig så kan denne leiren naturligvis forringe byggverket etter overtakelsen. Det vi hittil har sett på, det er såkalte rettsfaktaorienterte risikobegreper. Og med rettsfaktaorienterte risikobegreper så snakker vi om begreper som ikke sier noe om hva som er virkningen av at man har eller må bære risikoen, men hva som skal til for at den ene parten har eller må bære risikoen. For eksempel er det vanlig å si at byggherren har grunnforholdsrisikoen, mens i andre tilfeller så er det vanlig å si at entreprenøren har værrisikoen. Det jeg snakker om nå, det er ikke generelle regler. Dette er navn på resultatet av en forutgående vurdering. Hvis man snakker, for eksempel sier at byggherren har grunnforholdsrisikoen, så sier man noe om hva som skal til for at byggherren får risiko. For eksempel, hvis grunnforholdene blir vanskeligere enn forventet, så er det byggherren som har risikoen for dette. Men hva er så rettsvirkningene av å ha eller bære risiko? Jo, dette har vi enda ikke sett på, men ganske klart, det man snakker om, det er hvem som må ta de rettslige konsekvensene av at byggeprosjektet blir vanskeligere, dyrere og eller mer tidkrevende å utføre. Men hvilke rettslige konsekvenser er det vi snakker om? Her kommer vi tilbake igjen til det jeg snakket om til å begynne med, om begrepets flertydighet. Fordi hvis vi undersøker ulike rettskildefaktorer hvor risikobegrepet er omtalt, så kan man snakke om svært forskjellige rettsvirkninger. Og la oss starte med å se på hvordan Høyesterett bruker risikobegrepet. Her skal jeg bare ta noen kjappe eksempler, og ikke gå grundig inn på dem, fordi poenget vil dere se ganske tydelig. Høyesterett bruker risikobegrepet om veldig mye forskjellige typer rettsvirkninger. I den såkalte flymanøverdommen fra 1973, så husker dere kanskje at et militærfly hadde kappet en kraftledning ved uaktsom flyging. Og kabelbruddet det medførte at en elektrisk pumpe ved et oppdrettsanlegg ble satt ut av drift, slik at mesteparten av regnbueørreten i bassenget døde. Ved vurderingen av om det forelå adekvat årsakssammenheng mellom på den ene siden kabelbruddet og på den andre side oppdrettsfisken, så viste Høyesterett til at eieren av anlegget var nærmest til å bære risikoen for skader av den omhandlede art. Her ser vi altså et eksempel på risikoargumentasjon i forbindelse med et spørsmål om adekvat årsakssammenheng. I den klassiske Salhus flytebrodommen fra 1999, så husker dere kanskje at tilsvarende risikoformulering ble brukt i forbindelse med en vurdering etter forutsetningslæren. Høyesterett formulerte spørsmålet som følger, citat, hvilken av partene, byggherren som forestod prosjekteringen, eller entreprenøren som forestod utførelsen, er nærmest til å bære den økonomiske risiko når forutsetningen viste seg å svikte? I tillegg så kan vi vise til tre andre eksempler, denne veisaltdommen fra 2010, hvor tilsvarende begrepsbruk, altså bruk av risikobegrepet, ble brukt ved et spørsmål om tilleggsvederlag.
også en dom fra 2016 om erstatningsansvar, og en dom fra 2017 hvor risikobegrepet ble brukt i forbindelse med spørsmål om en mangel. Hvis dere trodde at Høyesterett brukte risikobegrepet om mye likt og ulikt, så skulle dere bare tatt en titt i de andre skillefaktorene. Juridisk teori er ikke alltid det verste, men hvis man for eksempel tar titten til de ulike norsk standardkontraktene og kontroll-F-er ordet risiko, så vil du få mange treff. Og jeg kan, det har du sikkert fått vite allerede, at ordet risiko kan vise til helt forskjellige typer meningsinnhold, avhengig av hvilken sammenheng risikobegrepet brukes i disse standardkontraktene. Skrekkeksempelet hittil, det er rettskillefaktoren lavere rettsinstanser. I lavere rettsinstanser, det vil si i lagmannsrettene og særlig i tingrettene, så har nesten alle typer spørsmål, både i og utenfor entrepriserett og kontraktsrett, en tendens noen ganger til å bli formulert i risikoterminologi. Men det verste er selvfølgelig ikke dette, det er advokater. Her finner jeg for øvrig ingen grunn til å gå inn på konkrete eksempler, annet enn å si at advokater er mestre i å prate om hvem som må bære risikoen for det ene eller andre forholdet, uten å presisere nærmere hva risikobegrepet betyr, og uten å være konsekvente i begrepsbruken. Hvis noen føler seg truffet av dette, og er advokater og ser på filmen, så anbefaler jeg at du rett og slett bare fortsetter å se på denne filmen. Hva oppnås da ved en slik risikobasert begrepsbruk som vi nå har sett er utbredt i norske rettskildefaktorer? Jo, det vi har sett det er at betraktninger om hvem som er nærmest til å bære risikoen, det brukes som en problemformulering eller som et argument i mange forskjellige typer spørsmål. Nå tar jeg bare et kjapt eksempel fra kontraktsretten, hvor man for eksempel spør om det foreligger misligholdt opplysningsplikt. En ikke sjelden problemformulering som man kan finne særlig i lavere rettsinstanser, det er spørsmålet om hvem som er nærmest å bære risikoen for kreditors villfarelse. Hva betyr det å bære risikoen i dette tilfellet, og hvordan vurderer man hvem som er nærmest til å bære den? Det sier altså formuleringen ingenting om. I entrepriseretten så kan vi ta et eksempel om hvor det er spørsmål om tilleggsfrist på grunn av vanskelige grunnforhold. Der finner man ikke sjelden, spesielt i lavere rettsinstanser og fra advokater, et argument at den ene eller andre parten er nærmest til å bære risikoen for at grunnforholdene var slik og slik. Hvis vi ser på risikobegrepet som et koblingsord, så kan vi dele opp risikobegrepet i en rettsfakta og en rettsvirkningsside. På rettsfakta-siden så spør vi om hva som skal til for å ha eller måtte bære risiko. På rettsvirkningssiden så spør vi da om hva det innebærer at en part har eller må bære risiko. Det som gjennomgangen hittil har vist, det er at formuleringer om hvem som er nærmest til å bære risikoen, det sier ingenting om hva som skal til for å bære risikoen, og det sier heller ingenting om hva det betyr at den ene parten må bære risikoen. Derfor kan man si at risikobegrepet er en kilde til misforståelser og jukseargumentasjon. Og i dette så ligger det først og fremst at risikoformuleringer i denne sammenhengen, dets eneste bidrag i argumentasjonen, det er å vage til et ellers mer presist vurderingstema. I verste fall så brukes formuleringen som et argument i seg selv, og det er jo, som det følger av det jeg allerede har sagt, at det er noe av det mest innholdsløse man kan gjøre. På denne bakgrunn så sier Kåre Lilleholt, kan vi ikke klare oss uten dette risikoomgrepet? Og hvis du har fulgt med så langt, så skulle du kanskje tro at jeg hadde stor sympati for det Kåre Lilleholt her sier. Og jeg er for så enig i at ja, vi kan klare oss uten risikobegrepet. Men bør vi virkelig det? Jeg sa jo innledningsvis at risikobegrepet også har en evne til å være grunnleggende for forståelsen av systematikken og strukturen i kontrakts- og entreprisretten. Og det skal jeg gå over til nå.
Nå skal jeg gi et ydmykt forslag til opprydding i begrepsbruken i norsk entreprise og kontraktsrett. Utgangspunktet for nyanseringen av risikobegrepet, det er å se på de tre viktigste spørsmålene i en entreprisekontrakt. Har du lyst til å gjette hvilke spørsmål det er, så kan du pause filmen. Hvis du bare har lyst til å vite det, så bare fortsett å se. Det er ikke mange som vil være uenige i at de generelt sett viktigste spørsmålene i en entreprisekontrakt, det er hva som skal bygges når til hvilket vederlag. Hva, når og vederlag. Hva som skal bygges, det er et spørsmål om byggeforpliktelsens innhold. Hva er det entreprenøren må gjøre, eventuelt bygge, for at han skal unngå at det foreligger en mangel når vi kommer til overtakelsen? Når, det er et spørsmål om ferdigstillelsestidspunkt eller krav til entreprenørens fremdrift. Dette er et spørsmål når entreprenøren må være ferdigstilt med sitt arbeid, for å unngå at det skal foreligge en forsinkelse. Vederlaget, det er naturligvis spørsmålet om hvilket vederlag entreprenøren kan kreve når bygget er ferdigstilt. Som vi så på i stad, så sikter formuleringen å ha eller bære risiko til spørsmålet om hvem som må ta de rettslige konsekvensene av at byggeprosjektet blir vanskeligere, dyrere og eller mer tidkrevende å utføre enn partene opprinnelig forutsatte. Hvis vi ser dette i lys av de tre hovedspørsmålene vi nettopp stilte opp, så ser man at det oppstår tre underspørsmål. Hvilke virkninger får den irregulære utviklingen for 1. Byggeforpliktelsens innhold, 2. tidspunkt for ferdigstillelse, og 3. entreprenørens vederlag. Hvis vi omformulerer dette i en risikoterminologi, så kan man snakke om virkningene for byggeforpliktelsens innhold og kalle det for oppfyllelsesrisiko, virkningene for tidspunktet for ferdigstillelse, tidsrisiko, og virkningene for vederlaget for vederlagsrisiko. Igjen så kan man spørre slik Lillehold spør om hva i all verden er av poenget med å omformulere disse spørsmålene i en risikoterminologi. Er ikke dette bare en omformulering av allerede mer eller mindre, eller tilstrekkelig presise spørsmål? Og jo, det er jo helt riktig, men det har seg nå slik en gang at ikke alle er professorer. Og mitt utgangspunkt her, det er ikke hva er ideell språkbruk. For etter min mening så er det et ganske irrelevant utgangspunkt. Jeg tar hele utgangspunkt i at risikobegrepet brukes i abstrakt form av selv de dyktigste jurister, les høyesterett, per dags dato. Selv om risikobegrepets flertydighet og vaghet er velkjent. Jeg tolker da denne bruken ikke som en slags sykdom i seg selv ved norsk rettstilstand, men mer et symptom på det som er det underliggende problemet i norsk entreprise- og kontraktsrett. Det underliggende problemet, det er ikke bare at jurister bruker et abstrakt risikobegrep og mange forskjellige typer spørsmål, men det er at vi mangler et veldefinert begrepsapparat for å drøfte tekniske spørsmål. Og på denne måten kan altså de tre risikobegrepene oppfyllelses-, tids- og vederlagsrisiko være til hjelp. Nå skal vi se litt nærmere på innholdet i disse tre, kan vi kalle det, underbegrepene av overbegrepet risiko. I kontraktsretten så har dere sikkert krasjet inn i begrepsparet oppfyllelses- og vederlagsrisiko tidligere. Dere har kanskje, la oss være ærlige, når dere har lest om disse begrepene, dere møtte dem jo først på første avdeling i Viggo Hagstrøms kjøpsrett. På første avdeling så har man jo mer enn nok med å bare skjønne juridisk metode. Så fort man dulter inn i vanskelige begreper, så er det i alle fall de dyktige studentene har en elegant evne til å bare hoppe over det. De av dere som går på tredje første og har obligasjonsrett, de har kanskje lest om disse begrepene innledningsvis i Hagstrøm. De virker sånn temmelig intuitive og lett forståelige med en gang, men så fort man setter seg ned og prøver å forstå hva de virkelig betyr, så blir det fort veldig vanskelig. Så her kommer en kjapp oppdatering.
Oppfyllelses- og vedleggsrisiko, det et begrepspar som brukes om to grupper av kontraktsrettslige spørsmål. Oppfyllelsesrisiko, det brukes om en gruppe spørsmål som vedrører den ene parts plikt til å prestere sin egen ytelse, enten in natura eller i form av erstatning. Vedleggsrisiko, det spørsmål som vedrører en parts rett til motpartens ytelse. I spørsmål oppfyllelsesrisiko så møter man særlig spørsmål om hvilke hindringer som realdebitor plikter å overvinne for å bli fri fra sin kontraktsforpliktelse, og eventuelt også unngå erstatningsansvar. Under vedleggsrisiko så møter man spørsmålet om hva som skal til for at realdebitor opptjener eller mister retten til vedlag. Som hvis vi ser da et vanlig kontraktsforhold mellom en realdebitor og en realkreditor, så skal altså realdebitor prestere en realytelse mot et vederlag. Som det kanskje fremgår direkte av begrepsbruken, så forutsetter begrepsparet oppfyllelses- og vederlagsrisiko at vi drøfter dette fra realdebitors perspektiv. Spørsmål om vederlagsrisiko, det vedrører da realdebitors rett til vederlaget fra realkreditor. Men spørsmålet om oppfyllelsesrisiko, det spørsmål som vedrører realdebitors plikt til å prestere realytelsen overfor realkreditor. Over til entrepriseretten så innførte jeg da nettopp disse tre begrepene. Eller gjorde jeg egentlig det? Det kanskje ikke riktig å si at jeg innførte dem, fordi allerede så eksisterte de på forhånd i form av begrepsparet oppfyllelses- og vedlagsrisiko. Det eneste jeg gjorde, det var egentlig å dele opp oppfyllelsesrisiko i to sider. Skille ut de materielle sidene fra de tidsmessige sidene, slik at det materielle det blir bestående i begrepet oppfyllelsesrisiko, mens det tidsmessige kaller vi tidsrisiko. For entrepriserettslige formål så dette helt nødvendig, nettopp fordi tidsrisiko en egen problemstilling i entrepriseretten, en egen og meget praktisk problemstilling, nemlig i form av spørsmålet om tilleggsfrist. Dette for øvrig noe som skiller entrepriseretten fra den alminnelige kontraktsretten. Slike disse risikospørsmålene de kan oppstå både før og etter overtakelse. Hvis vi går tilbake til tidslinjen, så dette en klassisk en klassisk fremgangsmåte i et hvert byggeprosjekt. Vi har en avtaleinngåelse, gjerne i etterkant av en forutgående anbudskonkurranse. Etter det så kommer det en byggestart, overtakelse, og til slutt så skal da dette anlegget eller bygget tas i bruk eller driftes. I denne sammenheng så det av stor betydning om risikospørsmålet må sies å oppstå før eller etter overtakelse. Hva mener jeg med at risikospørsmålet oppstår før eller etter overtakelse? Jo, den oppfyllelsesvanskeligheten som rammer byggeprosjektet, den vil ramme, vi snakker først og fremst om oppfyllelsesvanskeligheter som rammer prosjektet under byggingen. Men hvorvidt risikospørsmålet oppstår eller ikke i denne sammenhengen, det beror ikke på når, eller det ikke avgjørende hvor når oppfyllelsesvanskeligheten rammer byggeprosjektet, men når den oppdages og gjøres til gjenstand for et krav eller en innsigelse. La oss se nærmere på hvordan risikospørsmålene oppstår før eller etter overtakelse innenfor de tre kategoriene oppfyllelses, tidsrisiko, oppfyllelses, tids- og vedlagsrisiko. Oppfyllelsesrisikospørsmål først. Disse kan oppstå før og etter overtakelse. Før overtakelse så situasjonen at en uventet oppfyllelsesvanskelighet vanskeliggjør entreprenørens byggearbeid. Det oppfyllelsesrisikospørsmålet som oppstår da, det om entreprenøren plikter å overvinne hindringen. Dette et spørsmål om naturaloppfyllelse. For de av dere som går på obligasjonsrett, så vil dette fremstå kanskje som et praktisk spørsmål. Hagestrøm skriver jo mye om langt og godt og mye om naturaloppfyllelse i obligasjonsrettboka.
Men så kan jeg dessverre informere dere om at i entrepriseretten så er dette langt mindre praktisk. I entrepriseretten så er det en naturlig forutsetning at entreprenøren i de aller, aller fleste praktiske tilfeller plikter å ferdigstille kontraktsarbeidet nesten uten hensyn til hva slags type oppfyllelsesvanskeligheter som skulle oppstå. En annen sak er at oppfyllelsesvanskeligheten kan gi rett til tilleggsfrist eller tilleggsvederlag, men det skal vi komme tilbake til under spørsmål om tidsrisiko og vederlagsrisiko. Dersom oppfyllelsesrisikospørsmålet oppstår etter overtakelse, så er situasjonen at en uventet oppfyllelsesvanskelighet har vanskeliggjort byggearbeidet under byggeprosessen, men at den oppdages først etter overtakelsen. Spørsmålet da, det er om avviket, det eventuelle avviket som oppfyllelsesvanskeligheten har medført, er det en mangel? Og kan denne mangel eventuelt gi grunnlag for sanksjoner av betydning for entreprenørens ytelse? For entrepriserettslige formål så er det først og fremst beføyelsen retting vi her snakker om. Over til tidsrisiko så kan også disse spørsmålene på en måte sies å oppstå før og etter overtakelse. Før overtakelse så er situasjonen at en uventet oppfyllelsesvanskelighet forsinker entreprenørens byggearbeid, og tidsrisikospørsmålet er om entreprenøren har krav på fristforlengelse. Etter overtakelse så er situasjonen at en oppfyllelsesvanskelighet har forsinket byggearbeidet, men at oppfyllelsesvanskeligheten først ble, eller entreprenøren først ble oppmerksom på denne, etter overtakelse. Etter overtakelse så er det per definisjon i utgangspunktet meningsløst å spørre om entreprenøren har krav på tilleggsfrist. Nettopp fordi at byggverket er jo allerede tatt over. Imidlertid så kan man likevel tenkes at et krav om fristforlengelse for et uoppdaget forsinkende forhold under byggeprosessen likevel kan gjøres som en innsigelse mot et krav fra byggherren om for eksempel dagmult, men da må vi i alle fall huske på varslingsreglene. Veldig ofte vil en slik innsigelse være prekludert av varslingsreglene i den relevante norske standarden for entreprisen. Vedrørende spørsmål om vederlagsrisiko kan også disse spørsmålene oppstå før og etter overtakelse. Situasjonen før overtakelse er at en uventet oppfyllelsesvanskelighet fordyrer entreprenørens arbeid, og vederlagsrisikospørsmålet er om ikke om entreprenøren plikter å overvinne hindringen, eller om det er krav på naturaloppfyllelse. Vederlagsrisikospørsmålet det er om entreprenøren har krav på tilleggsvederlag for å overvinne hindringen, gitt at han plikter å overvinne, naturligvis. Etter overtakelse så kan vederlagsrisikospørsmålet oppstå i form av at det blir spørsmål om det foreligger en mangel, og om byggherren kan gjøre mangelsbeføyelser gjeldende som er ikke av betydning for entreprenørens ytelse, men av betydning for byggherrens ytelse, nemlig vederlaget. Dette kan dels kan dette være et spørsmål om prisavslag, også kan det være et spørsmål om heving. I tillegg så kan det også spørsmålet om tilleggsvederlag oppstå etter overtakelse, men på samme måte som jeg nevnte under tidsrisiko, så må man her huske på at slike krav normalt vil være prekludert ifølge varslings.